Disse reddiker som jeg så det cirka en måned siden, og de kom opp ganske tett. Så det som jeg skal gjøre, er at jeg skal tynne dem, slik at disse små planter har nok plass til å danne avling. Så jeg tynner dem den som er litt mindre, eller slik at jeg har en god avstand mellom disse planter. Så jeg bare håper for en god avling av disse.